Hei sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Robin, og i dag er det tirsdag, nemlig Survival Games tirsdag. Yes! Ok, alright. Vi hopper inn i gamet, og det er cirka 20 sekunder igjen til å starte. Det vi spiller på Isla de Rosa, som laget av Team Pygro. Jeg tror faktisk det var Team Nektar, eller Team Varede som har bygd mappen her. Men uansett, dette er faktisk favorittmappen mitt på Survival Games. Så jeg litt spent på hvordan det kan bli nå. Yes, vi skal hoppe med en gang i midten, ser dere nå. Vi skal hoppe med en gang i midten, og vi skal ta med oss noen bukser. Og så skal vi springe ut her. Ja, ja, vi skal springe ut hit. Ja, skal vi litt smør her, kanskje. Wow, wow, ikke slå meg, ikke... Nei, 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 ikke slå meg, ikke slå meg, ikke slå meg, vær snill. Jeg skal bare gå over her, sånn. Opp her. Oi, jeg skal gjennom her. Bortover hit, sånn. Og så den som falt til meg. Fint. For at vi skal komme først til dere der... til den der kajeten. Dere der... åkeren. For vi må ta kistene som er der, for der er det fullt av tire twos. Som det er veldig viktig å få med oss. Ok, nå kaster vi meg mat, som det er helt fint. For det kommer ingen her. Og da er det bra tid for oss. Så kanskje det begynner å springe litt i randet, men vi fikk iron chestplate. Og iron helmet. Så får vi noe mer her nå. Vet du, vi får faktisk muligheten til å springe og... spring, spring, spring. Ok, her, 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 her. Ok. Vi må ha på oss dem, og så tror jeg faktisk ikke så veldig mye mer igjen vi må gjøre. Vi må faktisk springe, må vi gjøre. Nei, vi utfordrer en, vi utfordrer en. X fail crying. Jeg tror kanskje du feiler nå. Jeg tror jeg. Ok. Ja, men der har jeg vært. Hallo. Jeg har vært der. Ok, vi går til å ta han. Vi skal gå til å ta han. X fail. Ekstraordinær feil. Yes, vi tok igjen. Yes, vi tok igjen. Ok. Hva skal vi gjøre nå? Yes, vi får gunlinges. Oh, shit. Vi har fullt iron rustning. Shit. Det er kult. Ok, men vi har fortsatt en liten stund igjen før det match, eller et eller annet. Så vi må gå lute. Det hadde vært ganske kult om vi kunne funnet en diamant til. Siden det her er det blind vei. Hvis du får to diamanter, eller en iron. Hvis du får en iron eller en diamant til, så er det faktisk nok til å lage oss et diamant eller et jernsverd. Noe som er kjempebra. Og da tror jeg faktisk ingen har sjanse til å ta oss. Ok, her er den siste med litt cookie og en fishing rod. Noe som er kjempebra, så da kan vi... Hva kan vi si? Vi kan back off the players. Og her er det noen kjekse som vi spiser. Veldig god Maria-kjeks, veldig god Maria-kjeks. Yes. Er det noen kiste her da, tror jeg? Jeg tror faktisk ikke det er så veldig mange kiste her. Skal vi se nå. Vet du, jeg klarer bare ikke byen her. Den er så forferdelig rotatt. Jeg tror jeg klarer å rote bort. Her er en kiste i hvert fall. Oi, det har jeg fått en tire 2 også. Nice. Nice, nice, nice. Så vi skal avlaste tingene som vi ikke trenger. Vi trenger ikke tingene her. Vi har litt mat som vi trenger. Og så diverse sånne saker, ja. Vi skal gå opp her. Skal vi se om kanskje det er en kiste her som det ikke er. Jeg tror faktisk jeg aldri har vært før heller. Her har jeg fått to kister. Har vi, eller er det en diamant eller en iron her? En plass, tror jeg. Ja. Hvor er vi nå? Ok, her er en statue. Vi får hoppe over her. Så får vi spitt litt ned. Litt raw pork chop. Og så går vi ut her, hvor det er inngangsdør. Og ut her. Og så vet ikke jeg hvor vi skal. Dere må fortelle meg litt i kommentarfeltet om hvor det er lurt å gå på Isla de Rosa. For at jeg står litt bomfast her. Jeg vet ikke hvor det er lurt å gå. Hvor det er en god kisterute. Eller kanskje du vet om en video som forteller meg om det. Det hadde jeg tatt veldig stor pris på. Ok, vi er nå at med verdensgrensa, hvor det er flatt. Den er grei. Og det er ikke noe spesielt andre ting her. Det var den siste her, så jeg. Åh, yes, vi fikk stensverd. Herlig. Endelig. Da har vi faktisk flintstil, som er kjempeviktig. Og cobweb, og der er den spiller. Morsom gutt, 2005. Er du klar? Til å krige mot meg. Eller ikke. Jeg skal være i alle fall klar å ta deg. Morsom gutt, nå må ikke du springe. For nå skal jeg ta med storm.
Ok, du datt ned vannet. Det går rett. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ok, fikk et hit. Fikk et hit. Du kan bare back litt annet off her. Off. Back litt annet off. Vi kan back litt bak, men det var heller å si. Jeg skal springe ut her, og forhåpentligvis kommer ikke han etter noe. Så skriver den chatten her, Nina, er det deg? XD. Nei, morsom gutt, jeg heter ikke Nina, jeg heter Fredrik, og jeg er Noravind, og jeg skal ta meg storm. Ok, nå må ikke du gjøre noe dumt, for nå skal jeg ta deg. Nå må ikke du springe, eller? Vær snill, ikke spring, ikke spring, ikke spring. Jeg må seriøst få hjelp av en eller annen YouTuber som er virkelig god i Survivor Games. For at jeg er ikke god i Survivor Games, og jeg trenger virkelig hjelp. Så skal jeg faktisk spørre en eller annen YouTuber om han har lyst til å være med. Det har vært kjempekult, i alle fall. Ok, morsom gutt. Nå er jeg veldig lei av å forrette deg. For at nå har jeg veldig lyst til å ta deg. Jeg har veldig lyst til å bli kvitt deg. Rett og slett. Og... Nei, du må ikke springe. Kan du bare innse det? Du har ikke bra nok armor. Du er veldig død. Du går der også, ja. Nei! Du springer over der også, akkurat som jeg hadde tenkt. Ok, men nå er jeg faktisk ganske lei av å føre etter deg. Så da må ikke du komme etter meg nå, da. Du må ikke gjøre det. Du gjør det også, ja. Ok. Skal vi prøve å lure den her nå? Inn i dette fellet. Skal vi gjøre det? Se, du bare stikker jo av. Hvorfor gjør du det? Du stikker jo bare av. Hva er vits å føle til meg da? Ok, vi skal prøve luren her nå. Følg med nå, følg med nå. Vi skal prøve luren. Ok, når den kommer her nå, så tar vi frem fliten stil. Så skal vi ta den og sette den på, så skal vi tenne på. Ok, det har jeg forstått den. Men vi fikk faktisk noen crits her, eller ikke noen crits, men vi fikk faktisk noen hits. Skal vi se om vi klarer å ta noe her da. Kom igjen! Nei, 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 kom igjen! Kom igjen, ja! Yes, vi tok igjen! Woo! Yes! Vi tok igjen. Ok. Skal vi se her nå, hvor det er flere folk, etter slett. Åh, hva skjedde med webkamera? Nei, hva skjedde med kamera? Det skudde seg av. Ikke sette diktum på strøm, da. Nei! Ikke si det. Jeg tror faktisk... Nei, jeg tror faktisk kameraet ikke sette diktum på strøm. Ok, nei, men uansett, vi kan ikke bry oss veldig om det. Vi har en deathmatcher, og jeg får fikse det etterpå. Jeg får bare la kameraet være. Og så får vi ta dem neste her. Får jeg gjøre, jeg får deal med dem. Ok, Magnum. Er du klar for å ta ned? Du var morsom. Baron, du er ikke så veldig baron. Jeg skal være forklart av deg. Selv om du hacka, det så jeg så ekstremt godt. Du hacka veldig mye også. Ellers så hadde du bare insane bra ping, da sikkert minus ping, så hadde du sikkert. Og der fikk faktisk 2 diamanter også. Men litt for sent da. Og han hadde ikke noe... Han hadde ikke noe bow og han heller. Ok, Maggun. Du er den siste her som jeg skal ta. Jeg kaller deg bare Magnus, jeg. Og vi er faktisk helt faktisk på dør. Shit. Wow, du har faktisk pil og bue nå. Med pila også. Vi er det vi snakker for. Det er vi snakker for, vet du. Hvor mange pila har du, da? Hvor mange pila har du? Og heldigvis for meg så er ikke du så veldig god til å skyte. Der fant vi deg på flinten stil. Du springer mot vannet, men da kommer jeg rett bak deg her nå. Og det er bare farlig til en tid som skader noe annet. Og der vant vi! Tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Du får klikk på tommelknappen. Du får klikk på abonner-knappen. Og så får du kommentere en hyggelig kommentar. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ha det bra!